Hvis dette her ikke er den som... Hvis dette her ikke er den som har regnet, så var jeg tre. Nei. Stopp. Da tror jeg har mitt første hånd for i dag. Ja. Fann, dette er det hånd! Gjorde du virkelig med deg? Ja. Nok så kvitt på denne der, så jeg har firtagger. Ja, men bra, fin, brun farge på den andre siden, da. Og gode tak på oljefra. Ja. Fint også. Nesten ikke fint som rensomme. Litt grann litt, da. De to ble kjeie. Det var litt kjeie etter hvert, de orket rett og slett ikke, så de gikk jeg i mat, da er jeg alene her. Leit etter skjedd, leit etter fallen. Det er bra å gjøre det. Jeg gikk litt grann opp, og så kom jeg over dette elgånden. Faen, jeg ble glad nå. Jeg skal få bevis at... Der er det jeg fann i sted. Her fann det. Faen med den andre siden. Kanskje den andre siden i hvert fall. Yes! Yes! Dette her skal jeg faen med si, venn. Ja, dette var jævlig bra.